Er skytten klar? Ferdig. Ferdig. Om skytte klar, patron er visat tomt. Om tomt, så kan han fuska. Tid, 12.84. Ja, DP, da vi live fra Eskilstuna. Yes, det kult. I'm back. Sånn, in business. Jeg på gang. Ok, du skal ha for at du er back, men vi er ikke i business enda. Du har ikke imponert så fælt. Nei, vi går vel ikke akkurat for potta i dag, kanskje. Det er liksom en personlig seier. Ja. Allikevel, å stille opp. Ja, så er det... Ja, vi er på gang, kan vi si. Adam Cesar. Lett. Jeg håper.